President, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til miljøvernministeren. Mange i Norge er opptatt av utviklingen ved reprosesseringsanlegget ved Sellafield, og farepotensialet dette anlegget utgjør i forhold til radioaktive utslipp til norske sjø- og landområder. For tiden så pågår forhandlinger om en eventuell overføring av høyradioaktivt avfall fra Dunray i Skottland til Sellafield. Hva vil norske myndigheter gjøre for å hindre en opptrapping av aktiviteten ved Sellafield, og hva vil en eventuell overføring av radioaktivt avfall fra Skottland bety for spredningsfaren for norske områder? Statsråd Bård Vegar Solhjell. President, det lagres store mengder flytende høyradioaktivt avfall i Sellafield. Og som vi vet, så kan konsekvensene bli alvorlige både for Storbritannia og naboland, inkludert Norge, dersom en større del av det avfallet blir slept ut i lufta som følge av en ulykke eller terrorhandling. Bekymringen for utslippspotensialet og risikobildet ved Sellafield er noe regjeringen har tatt opp jevnlig ved med britiske kolleger, både gjennom statsministeren, utenriksministeren og miljøvernministeren sin aktivitet gjennom år. Min politiske rådgiver var for eksempel besøkte Sellafield-anlegget i juni i år, og det er å kontakte på embedsnivå og med den britiske ambassaden om spørsmålet. Endelig så er det en nær dialog mellom strålevernet, statens strålevern, og britiske sikkerhets- og miljømyndigheter. Vi er selvsagt ikke positive til noen aktivitet som kan øke risikoen ved Sellafield-anlegget, og heller ikke til aktiviteter som kan bidra til at det tar lenge tid å få redusert og endelig tømt lagret av høyaktivt flytende avfall. Når det gjelder hva som skal skje med det radioaktive materialet som ligger lagret på Dunray, så er det en del av et større sakskompleks som nå diskuteres og behandles i Storbritannia. Vi arbeider aktivt med å fremme norske interesser og synspunkter inn mot det, men også med å få god nok oppdatert kunnskap og bakgrunn om de ulike alternativene, mulighetsrommet som ligger på bordet. Jeg har derfor bedt Statens stråleverk om å undersøke nærmere, sånn at vi bedre kan vurdere eventuelle konsekvenser for Norge, og for kontinuerlig å jobbe for å fremme norske synspunkter. Det er også aktuelt med kontakt på politisk nivå for å oppnå det samme. Siria, melding til tilleggsspørsmål. President, jeg takker for svaret, og jeg håper at statsråden og regjeringen vil ha et kontinuerlig fast fokus på denne problemstillingen. Vi vet at Storbritannia satser mye på utbygging av fornybar energi, men vi vet også at Storbritannia ønsker å bygge 9 nye kjernekraftverk i landet sitt, og det betyr at farepotensialet for en økning av aktiviteten ved Sellafield er til stede, og i forhold til den situasjonen med flytting av avfall fra Dunray. Mitt spørsmål til statsråden er om han har vurdert selv å reise over til Sellafield selv og ha møte med britiske myndigheter for på den måten å understreke betydningen denne aktiviteten har for naboland, blant annet Norge, og for å forvisse seg om at de planer som tidligere er lagt i forhold til tømming av lagertanker, at arbeidet går som planlagt, og at det blir en retning som Norge ønsker i forhold til dette arbeidet. Tilleggssvar statsråd Solhjell. Ja, president, la meg først si at jeg er enig i beskrivelsen og analysen av situasjonen, så representanten Meling legger til grunn her. Og la meg også si at dette er jo en sak der vi har betydelig kompetanse og erfaring på etter hvert gjennom mange år med skiftende regjeringers politisk og administrativ arbeid med den. Og som det nok er også oppmerksomhet på grunn av den viktigheten det har for oss og den, tette kontakten har vært på med saken i fortida. Og det er også det risikobildet som ligger, som har gjort at jeg har bedt Statens strålevern følge det opp og være på saken, og at vi også har annen type kontakt.
Jeg kan også bekrefte at ja, jeg vil løpende vurdere selv både å ta kontakt med min brittiske kollega og på annen måte følge opp saken. Så vi vurderer løpende alle politiske og administrative kontakter med den målsetningen å arbeide for å fremme norske interesser I saken. Tilleggsspørsmål, Siri Amelie. President, jeg takker for det svaret. Vurdering I forhold til det å ta kontakt med brittiske myndigheter, vurdering I forhold til det å reise til Sellafield, kanskje det, etter min mening, noe for svak tilnærming. Særlig når vi vet den situasjonen hvor hun da tenker seg å flytte avfall fra Dunray til Sellafield, at da kunne være på sin plass at den norske miljøvernministeren selv aktivt har initiativ til et møte, eventuelt besøk, for å diskutere denne situasjonen på den måte understreke betydningen dette har for Norge, for kystbefolkningen, for norsk sjømataktivitet og så videre, som helt avhengig av å kunne ha rene havområder I forhold til sitt høstingsgrunnlag. Tilleggssvar statsråd Solje. President, jeg vil ikke avvise at det aktuelt. Per nå så vi opptatt av først og fremst å få det fulle kunnskapsbildet om det som I Storbritannia et ganske komplekst komplisert sakskompleks som involverer flytting fra Dunray og diskusjon om ulike lokaliteter. Men også at vi løpende følger med på det, fremmer norske interesser, og det betyr også å vurdere om jeg på ulike måter skal ta kontakt.